Hei, og hjertelig velkommen til så mange. Det var veldig hyggelig. Nå tror jeg først vi skal prøve å se om det flere som kan få plasser. Det noen ledige? Det noen som, noen hull noen sted? Der det tull. Og der det tull på første rad. Og dere som står kan se etter de som kan holde opp noen hender, så finner man de hullene. Ja, da tenker jeg at vi starter mens de siste finner plassene sine. Traumer og hukommelse. Det altså den ganske store overskriften på dette egentlig ganske korte arrangementet. Vi kunne holdt på mye lenger. Og det jo et arrangement særlig for advokater. Vi advokater, vi arbeider ofte med mennesker som forteller oss om svært belastende hendelser, enten i klientkonferanser eller retten. De kan fortelle om vold, mishandling, seksuelle overgrep i straffesaker, om krig og tortur i utlendingssaker, og om grov omsorgssvikt i barnevernssaker. I straffeprosessen, og egentlig også i de andre rettsprosessene, så ønsker jo vi at de skal kunne forklare seg så presist og detaljert som mulig, for at det egentlig kan bli en sak. Fordi da kan man jo undersøke det de sier de har opplevd opp mot andre bevis, og man kan jo også kategorisere hendelsene under riktig lovbestemmelse. Minnet om det som har skjedd ofte, om ikke det eneste, så i alle fall det viktigste beviset i mange saker. Men så spørsmålene, hva kan man egentlig forvente at mennesker klarer å huske og gjengi av svært traumatiserende hendelser? For de som har opplevd noe en gang, for noen som har opplevd det gjentatte ganger, eller for mennesker som har opplevd noe for lenge siden. Og det siste jo ikke helt uvanlig, det tar ofte lang tid før en del mennesker vil fortelle og anmelde. Det mange utfordrende spørsmål som knyttet til dette temaet, og det blir jo da også et møtepunkt mellom psykologi og juss. Det mye vi kunne snakket om. Vi har invitert fire veldig interessante fagfolk fra fra psykologi og psykiatri, som har litt ulike innganger til dette temaet. Det to forskere som sitter her, og to som har bakgrunn fra klinisk praksis med traumatiserte mennesker som sitter på den andre siden. Og jeg skal kort presentere dem nå. Vi skal først få høre Ines Blix. Hun forsker, egentlig, hvis man slår opp på henne, så forsker hun på akkurat det vi skal snakke om i dag. På vold og traumer ved Nasjonalt kunnskapssenter for vold og traumatisk stress. Hun har en doktorgrad fra psykologi, hvor hun forsket på hukommelse og glemsel etter seksuelle overgrep. Og hun har også blant annet studert ettervirkningene for de som opplevde bomben i regjeringskvartalen 22. juli, blant annet. Så det Annika Melinder ved siden av meg, og hun kanskje den som mest kjent for dere, for oss advokater, fra vitnepsykologisk litteratur. Hun professor ved Psykologisk institutt ved Oslo. Hun arbeider innenfor feltet kognitiv utviklingspsykologi, kan man lese, og særlig opptatt av emosjonell hukommelse. Det mye hun har forsket og vært opptatt av. Hun har hatt mange drevet med flere vitnepsykologiske studier, blant annet har hun studert barns hukommelse av stressende situasjoner og barns pålitelighet. Mye interessant forskning. Jeg kunne presentert den enda mer, men dette i kort form. Og så det de to som sitter bortest. De de som har erfaring fra klinisk arbeid, men de også drevet med forskning. Det han vi skal høre først, og en mann, det var veldig bra. Det var litt vanskelig å kvotere menn inn i dette temaet, må jeg si. Sverre Varvin, han psykiater, psykoanalytiker og professor ved Høgskolen i Oslo og Akershus.
Og når man googler han, så kan man si han har publisert en rekke artikler som alle ser veldig interessant ut, og som handler, kretser om behandling av traumatiserte mennesker, og særlig terapi av flyktninger. Han skal snakke som nummer to. Og så det Trine Anstorp, som også midt i feltet for oss. Hun psykologspesialist og nå spesialrådgiver ved RVTS Øst, regionalt ressurssenter om vold, traumatisk stress og selvmordsforebygging. Og på hjemmesiden der så presenterer hun seg slik. Spesialområdet hennes å fremme ny forståelse og advokate metoder for bearbeiding av dissosiasjon og komplekse traumereaksjoner etter vold, overgrep og omsorgssvikt. Og dette gjør hun både ved at hun veileder, veileder traumaterapeuter, og hun skriver bøker. Så dette mennesker vi kunne hørt på mye lenger, synes jeg, enn den korte stunden de skal få. Nå skal jeg slippe de til veldig raskt. De skal holde hvert sitt innlegg, som blir rundt et kvarter 20 minutter hver. De skal prøve å korte det litt inn, sånn at vi etterpå får tid til spørsmål fra dere som har møtt opp her. Så vil jeg si at denne seansen blir filmet, fordi det var mange som var interessert i å høre på. Så det kan man tenke på når man stiller spørsmål, at man kommer på tape. Ja. Det kan være litt skjerpende. Og så, dere som her som advokater, kan skrive dere på en liste etterpå, så får dere det godkjent som etterutdanningskurs. Da gir jeg ordet til Ines Blixt først. Takk. Ok, tusen takk for den fine introduksjonen. Det har jeg sett veldig frem til, og det veldig gøy at det så mange som interessert i det temaet. Ok, jeg skal snakke om tre ting. Jeg vil kort si litt om hukommelse og hukommelsesystemet vårt. Det blir veldig kort. Så vil jeg si litt om hvordan vi husker traumatiske hendelser. Og så vil jeg si noe om hvordan traumatisk stress og det å oppleve traumer påvirker hukommelsen for andre ting enn selve den traumatiske hendelsen. Så hukommelse kan studeres på veldig mange nivåer. Det kan være fra å studere koblinger mellom nerveceller hos mus, til å studere hjerneaktivering hos mennesker som har opplevd traumatiske hendelser og husker tilbake, eller friske mennesker. Det kan være å studere inkoding og lagring av ulike materialer i laboratoriet. Eller det kan være at man spør folk om hva de husker fra egne opplevelser. Når vi kobler sammen disse ulike kunnskapsnivåene, så danner det seg et bilde av hvordan vi husker. Hukommelse deles jo inn i flere systemer, og i dag skal vi nok hovedsakelig snakke om langtidshukommelsen, og mer spesifikt den episodiske langtidshukommelsen. Det de minnene vi har om personlige erfaringer, ting vi har opplevd selv, ting som vi ser for oss eller hører for oss i bilder. Hukommelsen handler om prosessering av informasjon, og vi sier grovt sett så deler man det liksom inn i tre steg. Det handler om inkoding av informasjon. Vi opplever noe gjennom sansene våre, retter oppmerksomheten vår mot noe av det vi opplever. Ikke alt. Og så koder vi inn noe av dette her. Og da det jo sånn at det vi ikke retter oppmerksomheten mot i en situasjon, det lagrer vi ikke i hukommelsen. Og det vi ikke holder aktivt i noen øyeblikk etter at vi opplevde, det koder vi heller ikke inn i langtidshukommelsen vår. Og så denne informasjonen inne i langtidshukommelsen, da. Og der det også sånn at noe falmer eller glemmes over tid. Og så henter vi igjen informasjon fra dette systemet, enten frivillig eller ufrivillig. Og i den prosessen av gjenhenting så skjer det også noe med minnene. Da går minnene tilbake i en sånn slags dynamisk tilstand hvor de kan endres på. Sånn at du kan tenke deg at minnene mens vi koder de inn, liksom fleksible og dynamiske, og det de også når vi henter de igjen. Og da lagres de igjen som et nytt minne, som gjerne litt grann annerledes enn det var i utgangspunktet. Og en sånn her slags reaktivering eller rekonsolidering av minnene, det kan både styrke minnene, men også svekke minnene. Fordi det kan jo hende at når vi husker tilbake, at det minnet blir oppdatert med ukorrekt informasjon. Ok, så hvordan husker vi traumatiske hendelser? Det har vært en diskusjon i psykologien
som handlet om hvorvidt traumeminner spesielle, og om de avhenger av spesielle mekanismer. På den ene siden så har det vært en del beskrivelser som har fokusert på at traumeminner kan være vanskelig å huske, at de kan være uorganiserte og fragmenterte, og at man kan fortrenge det vonde som har skjedd. På den andre siden så har kognitiv psykologi og kognitiv neuropsykologi presentert en god del forskning som viser at traumeminner huskes veldig godt, i likhet med andre emosjonelle hendelser. Jeg skal presentere noen hovedfunn som basert på forskning i kognitiv og kognitiv neuropsykologi. Dette hjernen, vist flott frem her. Hvorfor husker vi skremmende hendelser så godt, og hva som skjer i hjernen? Frykt stimulerer jo hjernen til å aktivere det sympatiske nervesystemet. Vi blir satt i en tilstand av enten fryse eller flykte fra situasjonen. Og disse stoffene som skilles ut av hormonene og neurotransmitterne, de aktiverer også en bitteliten struktur i hjernen som heter amygdala. En av amygdalas roller å gi betydning til erfaringer som vi har. Særlig de erfaringene som skremmende, eller som kan true livet vårt. Og det som amygdala gjør når vi opplever noe farlig, å si til de andre strukturene i hjernen som har med hukommelse å gjøre, at dette må dere ta godt vare på. Dette viktig. Så amygdala signaliserer til hippocampus, som en veldig viktig struktur for våre personlige minner, både for inkoding, lagring og gjenhenting av personlige minner, at dette må vi ta godt vare på. Og også forstyrkes de minnene i lagringen i hjernebarken i minnesnettverkene. Traumatisk stress kan også endre hjernen. Hos individer som har en høy grad av posttraumatisk stresssymptomer, så kan man se at noen deler av hjernen blir større, og andre deler blir mindre. Amygdala, fryktsenteret, kan øke i volym og også ha en høyere grad av aktivering. Så amygdala blir oversensitiv og overaktiv og fyrer ut faresignaler når man møter noe som kanskje minner om hendelsen. Samtidig så finner man at hippocampus krymper, og aktiveringen kan i mange tilfeller være lavere. Sånn at det skjer også noe med hukommelsen som vi kan se igjen på et sånt nivå som dette, på et biologisk nivå. Prefrontal cortex, pannelappen vår, det kontrollsenteret. Oppgaven til prefrontal cortex, det veldig mye, men blant annet det å si at faren over, eller dette ikke farlig, du tolket det feil, ta det med ro, sier prefrontal cortex til amygdala. Problemet for de som har posttraumatisk stresslidelse at denne funksjonen blir også nedsatt. Så da har du en amygdala som fyrer for mye og sier fare, fare, og prefrontal cortex som ikke gjør jobben sin på riktig måte. Så det var litt sånn veldig rask innføring hva som skjer i hjernen under stress. Ok, så til noen sånne hovedfunn i forskningen. Studier viser at stress primært fremmer hukommelse. Det fremmer hukommelse for det som sentralt i situasjonen, det som avgjørende for vår overlevelse. Det kan derimot hemme hukommelsen for konteksten og alt det som rundt. Som jeg har et eksempel på det, var en voldtektsrammet kvinne som var med i mitt doktorgradsprosjekt, og hun fortalte at hun husket veldig godt hvordan den overgriperen lukta, og et arr han hadde i ansiktet, men hun kunne ikke huske om overgrepet skjedde i første etasje ved inngangen, eller om det skjedde to etasjer opp. Det klarte hun ikke å huske. Og hun ikke mindre troverdig av den grunn, for det helt normalt. Det også vanskeligere å glemme traumatiske minner. Det sånn at vi har alle en evne til å glemme ting hvis vi prøver å intensjonelt glemme ting. Vi kan ikke huske alle episoder vi opplever. Men det emosjonelle, det mer motstandsdyktig mot glemsel. Sånn at dette har vi gjort en rekke eksperimenter på, og vi finner at emosjonelt materiale, inkludert materiale som relatert til traumatiske hendelser, også voldtekt, vanskeligere å glemme enn nøytralt materiale. Det ikke bare i laboratoriet man har studert hukommelse, man har også studert minner for traumatiske hendelser i feltstudier. Og det omfatter studier av krigsveteraner, overlevende fra konsentrasjonsleirer, i tillegg til overlevende etter ulykker og katastrofer. Også disse studiene fra den virkelige verden
viser at vi husker emosjonelle hendelser godt. Også traumatiske hendelser. Men som alle andre minner, så er disse minnene formbare, men de er relativt stabile over tid. Hos friske så finner man ingen kvalitative forskjeller mellom traumatiske minner og andre minner. Men i klinisk utvalg så finner man at minnene er mer sensoriske. Det er gjort et veldig imponerende studie som har fulgt traumeminner og positive minner over tid. Dette studiet her sammenlignet da personlige minner om positive, veldig positive opplevelser og traumatiske opplevelser hos noen individer. Det man fant der var at når man så på disse minnene over tid, da kan man se at traumeminnene er øverst. På en skala der 35 da, er høy grad av konsistens, altså at det er likt. Da spør man liksom om omstendigheten og mange detaljer. Bruker å spørre seg om for det, så finner man at traumeminnene de gjør det bedre på alle tidspunktene. Så husker man de er mer konsistente over tid, traumeminnene, sammenlignet med de positive minnene. Og når man ser på andre kvaliteter med minnene, så ser man også at vividness, altså hvor livaktige de er, og dette her med det sensoriske særlig, det holder seg også høyere på de senere tidspunktene enn det de gjør for positive minner. Sånn at forskningen sier noe om at traumeminner de er ganske robuste. Altså vi ser de godt for oss, og vi husker de kanskje mye bedre enn det vi ønsker å gjøre. Og det er ofte en stor plage da, for mange traumeeksponerte. Alle har minner som ikke er helt korrekte. Og sannsynligvis har flere av oss minner om ting som ikke har skjedd. Det er noe som heter The False Memory Archives, som man kan titte i, hvor folk har rapportert inn minner som de har, som de vet at var falske. Jeg har et eksempel på et minne som vi har i vår familie. Det var søsteren min, som husket gjennom hele oppveksten at vi hele familien hadde vært i Australia på bobiltur, og vi hadde sett kenguruer og koalabjørner og besøkt en som heter Vince. Det kom frem når hun var tenåring at det ikke var sant. Elisabeth Lofthus, hun er en sånn pioner på dette feltet her. Hun har studert hvordan vi former falske minner om stressende hendelser særlig. Hun har gjort et paradigme som heter Lost in Shopping Mall, hvor man har alliert seg med deltakernes familie, og man har sagt at husker du den gangen du forsvant på et kjøpsenter? Og så har man også andre historier som er virkelige. Og så har deltakerne gått hjem, og så har de kommet tilbake, og så har de fortalt om det de husker fra disse ulike hendelsene som hun har foreslått at de har opplevd. Og da fant hun at det var ganske mange som kom med livaktige minner fra disse her falske hendelsene. I en mega-analyse som nettopp har blitt gjort, så har man puttet sammen data fra mange sånne implanteringsstudier, og der har man funnet at ca. 30% former falske minner under gitte sånne betingelser, hvor det er sånne suggestive teknikker. Og hvis det er sterke suggestive teknikker, så er det oppi 46%. Også, vi kan heller ikke skille falske minner fra ekte minner, det er litt viktig å si, hverken i hjernebildningsstudier eller fenomenologisk. Etter traumatiske hendelser så er det noen som utvikler posttraumatisk stresslidelse. Det som er karakteristisk for det er påtrengende minner. Det er en av de vanligste plagene som traumeeksponerte rapporterer etter en traumatisk hendelse. Flashbacks og mareritt, det er livaktige gjenopplevelser av det som har skjedd, som er veldig sensoriske. Det er akkurat som å være tilbake der og da det skjedde. Dette her er jo naturligvis veldig ubehagelig, og unngåelse er veldig vanlig. At man prøver å unngå alt som kan minne om den traumatiske hendelsen, alt som kan trigge sånne flashbacks og mareritt. Og PTSD er også karakterisert av en sånn konstant, eller tidvis hyperaktivering, og nedstemthet og dysfori. Men disse symptomene her gjelder ikke bare for de som har utviklet posttraumatisk stresslidelse, det er også normale reaksjoner etter en traumatisk hendelse. Men når det vedvarer over tid, og man får funksjonsproblemer, så blir det posttraumatisk stresslidelse en diagnose. De påtrengende minnene er jo et av de mest karakteristiske hukommelsestrekkene i posttraumatisk stresslidelse. Og en av grunnene til at minner blir så påtrengende, det handler om en paradoksal effekt av at man prøver å unngå å tenke på det. Hvis jeg sier til dere at dere skal ikke tenke på en isbjørn resten av denne forelesningen, og dere skal ikke tenke på en isbjørn, absolutt ikke,
så kan jeg garantere at veldig mange av dere kommer til å få noen som helst slags tanker om en isbjørn. Det er nemlig sånn at hvis vi prøver å undertrykke noen tanker veldig mye, så er det en paradoksal effekt at man tenker enda mer på det. Og det gjelder også for emosjonelle minner og traumatiske minner. Det er også sånn at det som er distinkt og viktig for oss, det tenker vi mer på, og det husker vi bedre. Og det har også noe med å gjøre med hvorfor vi tenker så mye på disse her traumatiske minnene, og hvorfor det er så vanskelig å la være. Så hvorfor har vi påtrengende minner etter traumatiske hendelser? Hva er det nyttig med dette? Det er jo i mange tilfeller helt paralyserende for de som får PTSD. Det handler jo egentlig om at vi trenger å unngå fare. Vi må lære oss å unngå fare, og det handler om en betinget fryktrespons, blant annet, som skal sikre vår overlevelse. Det er jo det man tenker seg ligger til grunn for dette her. Skal jeg si kort noe om hvordan traumer påvirker hukommelsen generelt? Det er jo sånn at de som har opplevd alvorlige traumatiske hendelser, de sier at de ofte har hukommelsesproblemer. De er vanskelig med å huske. Og man ser jo det at arbeidshukommelse er nedsatt hos de som har posttraumatisk stresslidelse. Og også hos de som ikke har lidelsen, men som er traumeeksponerte. I tiden etterpå så får man en dårligere hukommelse med å huske på hva man skal gjøre en dag, eller å huske navn kan det være også. Og det kan være mange sånne dagligdagse ting som dreier seg egentlig også om konsentrasjon. Sånn at disse påtrengende minnene som opptar mye av kapasiteten vår, det har en bekostning for den øvrige tenkningen vår da, og den øvrige hukommelsen. Det er også et annet fenomen som heter overgenerell hukommelse, som Annika kommer mer inn på, men som vi har funnet i et studie i Bosnia. Vi så på krigstraumatiserte barn, og vi så at de hadde ikke så god evne til å hente spesifikke minner. Det betyr minner av enkeltepisoder, altså det som skjedde den gangen da. I stedet så hentet de mer kategoriske minner. Hver gang jeg var hos bestemor og bestefar, så var jeg veldig glad. Hver gang mamma og pappa kranglet, så ble jeg redd. Ikke den gangen, ikke den ene spesifikke episoden. Det var vanskeligere for de å huske. Og det har kommet mange studier som viser dette her, at akkurat overgenerell hukommelse er veldig karakteristisk både for traumeeksponering i seg selv og for traumatisk stress. Så det var det jeg skulle si. Hukommelse er en rekonstruktiv prosess. Det kan være vanskelig å huske det man ønsker å huske, men det man aller helst vil glemme, og det som er veldig vondt å huske, det husker man ofte alt for godt. Sånn, eller? Nei. Okay. Skal vi bare legge den sånn, tror jeg? Ja, den. Ja, takk så veldig mye for invitasjonen. Veldig hyggelig å snakke for så mange mennesker som har en sikkert masse erfaring på området av fra forskjellige egne områden og forskjellige områder, både forskningssikkert, praksis og kanskje også som har erfart disse tilstandene som Iris har vært innom. Takk Iris for en kjempefin presentasjon. Du har da omtrent tatt halva mitt foredrag, så dette blir veldig kort. Men vi kan komme tilbake i diskusjon senere. Der i dette feltet så er det, vil jeg si, fire kontroverser, eller flere kontroverser, men som arv- og miljøboka til Vigdis Hjort vekket opp, og som jeg regner med inspirerte advokatforeningen til å lage dette seminar. Og det er kort fortalt, og jeg kommer ikke berøre alle, men jeg kommer komme innom det. Det er slik at vi lurer på om traumatiske minner er annerledes enn andre minner. Vi lurer også på om traumaminner er bedre, altså husker vi det bedre enn vanlige minner. Vi lurer også på om trauma kan bli glemt, men etter lang tid bli husket på igjen. Og vi lurer på om det spesielle mekanismer, slik som dissosiasjon og fortrengning, som kreves for denne typen minner. Og mitt poeng i dag,
som da kanskje blir litt forandret, det er å se på om symptomer fra noen psykiske tilstander, depresjon og PTSD spesifikt, da, korresponderer med aspekter knyttet til hukommelsesfunksjon og vansker. Og i tilfelle det gjør det, om det da kan gjøre minnesrapporter mindre pålitelige. Og til sist, det tredje poenget vil være da, hvordan og med hvilke metoder vi da eventuelt henter fram denne informasjonen fra mennesker med hukommelsesvansker. Det er jo da viktig i et rettslig sammenheng, og siden vi da snakker i advokatforeningens regi, så blir det da et fokus på litt mer praktiske sider ved denne vitenskapen. Det er relevant. Det er et relevant tema. Hvorfor er det det? Jo, kan jeg si, i februarnummeret ut av tidsskrift for Norsk Psykologforening så ble det redogjort for en sak som går under betegnelsen prestesaken. Og den reiser på nytt spørsmål om veldig viktige og grunnleggende mekanismer i det menneskelige psyke, nemlig bekreftelsesfellen, som jeg kommer snakke litt om, og hukommelsesproblematikk hos sårbare individer. Maria, som saken, hun har fått navnet Maria i saken, slik tidsskriften presenterer henne, hadde et hoff av tilhengere som bekreftet hennes utsagn og bekreftet hverandre ifølge da tidsskriftets redegjørelse av saken. Det kom også inn en sakkyndig etter en tid som gjorde en utredning som fikk stor oppslutning og som gjentatte ganger ble referert til i de ulike rettslige prosessene rundt Marias sak. Og det ble da for så vidt satt spørsmålstegn ved i lagretten, hvor dommeren der mente at sakkyndig hadde gått litt langt siden han hadde uttalt seg om troverdigheten til Maria. Men allikevel, også i lagretten, stod tingrettens kjennelse, og presten var fortsatt dømt for disse overgrepene. Det var ifølge tidsskriften en rekke forhold som aldri ble godt nok sjekket ut. For eksempel legebesøk, det var en del resepter man refererte til, gjenstander som var nevnt som voldsgjenstander eller voldsredskaper, og til og med tilstedeværelsen i et bursdagsselskap som liksom skulle da illustrere Marias lite, altså Maries dårlige, på en måte, dårlige behandling i familien. Intet ut av dette ble ifølge tidsskriftet sjekket godt nok ut. En annen sak er håndklesaken, hvor den ene fortellingen tar den andre. Jeg skal ikke gå inn på den, men hvor man bygger informasjon på forutgående samtaler og kommer ganske skjevt ut til sist. Når vi skal finne relevant informasjon for å bygge opp vår forståelse av årsakssammenhenger i et hendelseforløp, så er det sentralt å kunne prøve ut ulike ideer, antakelser og hypoteser. Og en vanlig feil som vi ofte gjør, lekmenn som eksperter, er å utgå fra den informasjonen som vi allerede har, og søke mer informasjon som kan bekrefte den. Med andre ord så vil den opprinnelige forståelsen om hva som eventuelt har skjedd forme spørsmål og videre fokus. Den søket etter denne informasjonen vil da innsnevre og gi færre muligheter for alternative forklaringer på fenomener. Bekreftende forutinntatthet er da et universelt trekk ved menneskelig kognisjon som da preger resoneringen til alle profesjoner som skal løse komplekse og komplekse oppgaver hvor problemløsning står sentralt. Det gjelder altså ikke bare våre fag, som sikkert også jurister kan være drabbet av fra tid til annen, regner med, og psykologer kan være drabbet av fra tid til annen, men det gjelder også for eksempel yrkesgrupper som programmerere, hvor man ser at deres forutinntatthet i forhold til hvordan feil skal oppdages i deres programmeringssystemer, faktisk predikerer eller forutser hvor mye feil de selv gjør. Altså, jo mer lukket de er, desto flere feil gjør de. Et annet område som studiet av den menneskelige kognisjonen og anvendt vitnepsykologi har løftet frem er kunnskapen om hverdagslivets hukommelsespatologi. Det faktum at vi på ulike nivåer og erindrer og kobler feil. På en kunnskapsskala over sentrale spørsmål som vedrører hukommelsen, som er relevant i sakkyndighetssammenheng, så fant vi at sakkyndige psykologer som tjener som sakkyndige psykologer overhovedet ikke gjør det bedre enn alminnelige psykologer. Men hva verre er, ingen av de grupperne gjorde det bedre enn hva dommere presterer på disse kunnskapsspørsmålene.
på tross av altså at de er engasjert av retten for å hjelpe oss til å forstå mer om hukommelsen. Den her går jeg ganske raskt over, eftersom du, Ines, hadde en veldig god forklaring på det. Jeg vil bare, kanskje bare understryke at den innsnevrede fokuset, det våpenfokusaspektet, er, jeg vet ikke, du var kanskje innom det, men at det er også en side ved den biologiske responsen, at vi i utgangspunkt har en stressrespons som er en evolusjonistisk viktig mekanisme som setter oss i stand til å ta i tur med trusler, og der det da ikke går bra, så fryser vi ned, og de samme biologiske mekanismene fortsetter å utsondres, men vi får ikke gjort noe med det. Den psykologiske siden av det er at vårt perceptuelle fokus snevres inn, vi får med oss færre detaljer, og det påvirker vår erindring og vår, etter hvert også vår hukommelse. Man kan se på hukommelsesystemet som, når vi snakker om overgeneralisert minne, som er et poeng å gjøre, så kan man se på selvet som et sett av kognitive strukturer som spiller da en viktig roll i mental prosessering i vår forståelse av oss selv. Og når personer som har en emosjonell ustabil lidelse, PTSD og depressive symptomer, prøver å huske hendelser fra sin barndom, så er det, som Ines har vært inne på, en rekke empiriske studier som viser oss at de har en tendens til ikke å hente hukommelse fra det mer grunnleggende, det episodiske detaljene. Altså, i mitt tilfelle, jeg har snakket med Francisco Pons i dag, jeg har snakket med Francisco Pons også den 8. januar, de små knaggene her nede, de episoderna i mitt liv. När jag ska tänka över det på ett något mer generellt nivå, så vill jag snacka om att jag har en kollega som heter professor Pons. När jag ska snacka om det på ytterligare ett generellt nivå, så snackar jag om det som en fas i mitt liv, den fasen jag jobbat på universitetet i Oslo versus en fas när jag jobbat i barn- och ungdomspsykiatrin, eller i min livsbok som ett moment i mitt liv. Så det är olika grader utav hukommelse, utav den autobiografiska hukommelsen som Ines var innom och som är viktig. Det är den, på en måte, den det systemet vi måler, eller prövar att ha en uppfattelse om när vi snackar om både pålitlig information och vad folk husker av sitt eget liv. Och då är det sån att istället för att huske den specifika händelsen, det specifika minnet, så ser det ut alltså till att människor som sliter med den typen vansker som kan sammanfattas i depressiva, en del depressiva symptomer och PTSD, har alltså mindre specifika minner. Och detta övergeneraliserade minne, det ökar också vanliga riskfaktorers betydning för depression, och inte bara det, men det utsätter också tillfriskning från episoder med affektiva förstyrrelser. Så det är alltså inte ett obetydligt problem för människor som sliter med dessa lidelserna. På den positiva sidan så vet vi att vi kan träna upp specifik hukommelse, kanske inte hos alla, men kanske inte alla kan komma till topps, men vi kan göra mycket för det med kognitiva tekniker, och också mindfulness och tekniker har visat sig att vara fruktbara i det perspektivet. Men låt oss nu se lite grann på symptomer vid depression. Som ni ser här, så är detta en beskrivelse på ting som jag regnar med att vi allra flesta har varit igenom. Vi kan føle oss nedstämt och trista. Vi kan føle att vi manglar initiativ. Liten lust på sex är väl säkert flera som har också upplevt, även om det är väldigt fel att säga att man inte har det. Men i det hela taget, när vi snackar om depression, så är det dessa symptomen vi snackar om. Ikke det, ikke ett och ett av gången, men det är sammansättningen av dem och i vilken grad de påverkar individens funktion och fungering. Och också självklart varigheten vid dessa. Låt oss då se på hur vi kan tänka oss att de kan påverka vårt kognitiva apparat och följligen också vår hukommelse. För exempel känslan utav att vara trist och nedstämd, att man tolkar händelser i samma modus, leder till att vi nyanserar mindre. Slapphet, trötthet, manglande appetit, detta med uppmärksamhetsvansker, leder till att fokus snävras. Detta våpenfokus på den perceptuella sidan, vårt fokus snävras. När det gäller klassiska aspekter av depression som skyldfölelse, grubblerier och överfokusering på egna fel, så leder det också till att man ser mindre sammanhang och att man övergeneraliserar. När det gäller då PTSD, som då är en psykisk lidelse med både fysiska och psykiska symptom, så är det viktigt att säga att inte alla människor utvecklar PTSD efter ett trauma. Det är väldigt viktigt, det är det färreste som gör.
Og det er også viktig å si at man kan få den diagnosen selv om man ikke hadde veldig sterke symptomer på tidspunktet for traumat. Men det skal altså da være et trauma eller en stressor til stede som utløser en kjede ut av reaksjoner. Og det skal da inngå at man gjenopplever hendelsen, at man har flashbacks. Det kan også inngå symptomer på at man prøver å håndtere og mestre det ved å unngå ulike situasjoner som trigger dette. Nummenhet, at man føler at man er i et vakuum, og den typen kvalitet ved sjokket kan også være vedvarende. Man har et symptom på økt aktivering som går tilbake på den stressresponsen som vi var innom, slik at den responsen fortsetter å være livaktig. Og det skal altså være betydelig stress og forstyrret fungering. Tall fra Folkehelsa viser at det er ca. 2,6% av befolkningen som lider av PTSD. Kvinner er 3 ganger mer rammet eller står mer i risikosonen for det enn menn. Og ustabil personlighetsforstyrrelse, depresjon, rus og panikklidelser ser også ut til å være komorbide, altså samvarierende diagnoser med PTSD. Hvilke kognitive vansker kan dette avstedkomme? Vel, gjenopplevelse av hendelsen leder til den overfokuseringen, altså disse ufrivillige minnene, flashbackene, det som vi ikke kan kontrollere eller ta ned, de kommer opp igjen. Den gjenopplevelsen stimulerer på en måte hele den prosessen til å skape disse minnene igjen. Symptomene på unngåelse og nummenhet leder til glemsel, at frivillige minner reduseres, og at det blir igjen en overgeneralisering. Den økte aktiveringen, den beredskapen, konsentrasjonsvansker leder til at vi forenkler, at vi prosesserer mer negative hendelser, og på den måten også da opplever verden som mer negativ enn hva den da, hvis vi kan snakke om et objektivt utgangspunkt, skulle være. Til sist da, tilstander som PTSD og depresjon kan altså medføre noen hukommelsesvansker. Og i klinisk praksis vil disse fenomenene ikke være fokus for realitetstesting. Det er ikke poenget med en klinisk setting. Det vil si at fokus vil liksom ikke være på om opplevelser og minnet av disse situasjonene er ekte, om de faktisk har skjedd eller ikke. Men det vil jo være ganske vesentlig i en rettslig sammenheng. Og mye tyder da på at grad av fleksibilitet hos den som skal gjøre disse vurderingene har betydning for i hvilken utstrekning man utforsker ulike årsaker til minner og til en prosess som et individ arbeider med. Og bruke da i en rettslig sammenheng, og bruke metoder som ikke da er evidensbaserte, som for eksempel sensitivitetstrening, som for eksempel bruk av forestillingsteknikker, som for eksempel regresjonsterapier, det er absolutt ikke anbefalt, fordi at de trigger disse prosessene til å avstedkomme også feilaktig hukommelse. Til å fylle ut disse svarte hullene i det som er perifere detaljer. Så høy grad av profesjonalisme ville tilsi at eksperter inntok en mer falsifiserende holdning til material som skal vurderes, men ofte så ser man at det motsatte skjer, og der er prestesaken et eksempel. Så jevnlig tilbakemelding på egen praksis kan fremme da refleksjon og motivasjon, og altså motvirke forutinntatthet, så fremt den da hentes fra kolleger som da ikke er innenfor den samme kretsen. Det må jo være noe som utfordrer. Så må man også spørre seg i hvilken grad mulig forutinntatthet også blir gjenstand for oppmerksomheter i etterutdanningsprogrammer for de sakkyndige, i oppfølgings- og veiledningsordninger etter gjennomført program, og ikke minst i kvalitetssikringen som instansene skal gjøre, barnesakkyndig kommisjon og den rettsmedisinske kommisjonen. I prestesaken så var det klart at den rettsmedisinske kommisjonen godkjente rapporten og til og med sa at den var grundig. Men her er vi et litet land, det er et litet miljø, og vi må passe på at ikke stimulere bukken til å passe på havresekken. Når det da gjelder terapeuters holdning og rolle, så jeg vil bare si noen avsluttende ord i forhold til det, så tenker jeg at man kan dimensjonere sånn. Det er ikke noe gærent at man tror på fenomenene. Man skal tro, man skal advokatere klientenes på en måte fenomen og historie. Og det er også det som skiller en terapeut fra en sakkyndig. En sakkyndig søker fakta, mens
Terapeuten er advokaten for sin klient. Terapeuten er advokat, jeg mener sakkyndig, har en nøytral holdning. De har forskjellige oppdragsgiver. Klienten er oppdragsgiver for terapeuten, men det er domstolen og retten som er oppdragsgiver for sakkyndig. Det er også slik at terapeuten aksepterer klientens subjektive realitet, mens da sakkyndig skal teste alternative forklaringer. Og terapeuten aksepterer generell beskrivelse av et problem og går ikke og finner motforestillinger på det, men det skal en sakkyndig gjøre. Og til sist så legger ikke terapeuten restriksjoner på hvordan denne informasjonen har tilkommet, mens det skal en sakkyndig kritisk vurdere. Så kan vi da stole på våre minner? Og da vil jeg bare hente, alle har jo skjønt at ikke jeg er en stor freudian, men jeg vil faktisk hente et sitat fra Freud som han sa i år 1900. Det finnes generelt sett ingen garanti for at våre minner er korrekte, og allikevel gir vi etter for tvungen å knytte tiltro til dem vesentlig oftere enn hva som objektivt er berettiget. Så med det kan jeg oppsummere med å si at diagnoser som PTSD, personlighetsforstyrrelser, som vi ikke var innom, og depresjon påvirker persepsjon og lagring og framhenting. Og kognitive resultater kan være en overfokusering og, med overgeneralisering og unngåelse. Og denne overgeneraliseringen og tunnelsynen kan, og forenklingen kan også prege eksperter. Takk for meg. Da er det Sverre Barvin. Skal vi se. Tusen takk for invitasjonen, og takk til dere. Dette var veldig lærerikt for meg, og gir kanskje et grunnlag for det jeg skal nå si. Jeg skal nå mer snakke om situasjoner for flyktninger, og spesielt alvorlig traumatiserte flyktninger. Og jeg tenkte jeg skulle bare begynne med å gi en liten oversikt over sekvenser, fordi vi tenker at det kan være fornuftig å se disse opplevelsene som traumatiserte flyktninger har i sekvenser. Fra tidlig barndom, gjennom å leve i et samfunn under sterk uro forfølgelsen setter inn, og så etter hvert kan det komme til åpen krig, og så kommer man fram. For det første, det er ganske mye å huske på her av uvanlige og ofte ekstreme hendelser, så det vil sette enhver hukommelse, evne til å integrere minner på strekk. Det vi har funnet er at tidlig barndoms traumatiserende eller potensielt traumatiserende hendelser var ganske mye til stede hos de som senere ble traumatisert og hadde en større innflytelse på hvordan de hadde det når de kom til Norge enn akkurat krigshendelsene. Det som jo karakteriserer ankomsten for de fleste asylsøkere er at de kommer på et asylmottak og at de må vente. Og dette er en tid hvor skal vi si, forsvaret senkes, garden senkes, man er ikke lenger i konstant ytre fare, og i den situasjonen så kommer minnene ofte i ganske sterk grad i form av både flashbacks, mareritt og sånt som er beskrevet her. Vi kan også forstå at når spesielt yngre mennesker, barn, har opplevd såpass mange ting, at det lett blir det som er kalt overgeneraliserende hukommelse. Man klarer ikke simpelthen å sortere de enkelte hendelsene hver for seg. Siden jeg nå har bedt om å snakke ut fra klinikken, så har jeg tatt tre korte vignetter. En kvinne som forteller om grusomme forhold i et fengsel. Hun så andre bli skadet, og hun så også flere bli drept. Andre kvinner ble voldtatt. Og etter et halvannet år cirka, så kunne hun fortelle om at hun selv var blitt voldtatt.
Dette er jo min oppgave som kliniker å vente. Hvis dette var en undersøkelsessituasjon, så ville man jo prøve å gå inn i den situasjonen mye tidligere, hvis man visste da at det, når de forteller om ting som skjer andre, så er det, så kan det ofte være dem selv. At det er en lettere måte å fortelle om det på. Og man skal selvsagt være veldig følsom hvis man skal spørre om det da gjaldt deg også. En annen kvinne som var veldig redd for å bli erklært for gal. Hun var veldig skeptisk, redd og sint. Og hadde glemt i gåsøgne. Altså hun ville ikke fortelle så mye om hva som hadde skjedd. Kunne ikke fortelle av forskjellige grunner. Men altså efter cirka et år så kom historien fra torturen fram. Og spesielt to ting. Det ene var at hun hadde fått beskjed om at hun aldri skulle bli normal igjen. Og det var det hun da selvsagt fryktet når hun kom til en psykiater, at det skulle bli bekreftet. Og i tillegg så hadde helsepersonell deltatt i torturen, og det gjorde jo, skal vi si, desto vanskeligere å ha tillit til helsepersonell. En annen historie, en som ble fengslet i puberteten, i en veldig sårbar alder. Og der kom faktisk torturhistorien, opplevelsen fra fengselet, i biter og stykker. Og det var ofte sensoriske som har vært påpekt her. Altså hun kan fortelle, jeg blir så kald i bena mine. Og det tok lang tid å finne ut at hun da var blitt plassert i en lite sånn skapcelle med kaldt vann opp til knærne. Og andre minner om stemmer, om lyder, om trusler, om drap og så videre. Jeg nevner det fordi at her var minnet til stede. De var veldig sterkt til stede, men det var ikke mulig å sette dem sammen til en historie. Noe som jo ble vanskelig nok i løpet av en terapi også. Så dette poenget her er at traumatiske minner, de er vanskelig å glemme, men de er ofte fragmenterte, og de trenger å få en betydning og bli satt i en sammenheng. Og som jo er terapeutens oppgave. Men hvis dette kommer fram i et, skal vi si, en undersøkelse av, i en juridisk sammenheng, i en asylsak, så vil det ofte være vanskelig å finne historien, så å si. Og fordi altså, disse traumatisering av denne type er en veldig sterk sensorisk påvirkning, og man har veldig liten mulighet for å sette det inn i noen sammenheng mens det pågår, og efterpå så er det ofte også svært vanskelig. Så det som skjer, det som minnesporene, må gis en betydning for at det skal kunne bli noe mening. Og dette er da noen karakteristika ved for de alvorlig traumatiserte. Noe som jeg snakket om her med trygghet og eventuelt tillit, den blir jo systematisk forsøkt skadet, spesielt i tortur. Og dette med at man blir redd for å bli skadet og utnyttet, det er jo da en effekt av dette her. Det er også kanskje verdt å merke seg at dette med språk, altså sette betydning på ting, blir også vanskelig fordi at den tortursituasjonen, den er ofte preget av en, det man kan kalle et pervertert språkbruk. Altså man bruker vanlige ord om grusomme hendelser. Nå skal du inn på badet, du skal vaskes, og så er det da elektrisk tortur eller vanntortur og så videre. Sånn at det skaper en forvirring som ikke er da en psykotisk forvirring, men som er en, skal vi si, en lært forvirring. Så det kan ta tid å prøve å få sortert hva som betyr hva. Tid og sted kan forvirres, og det har vi fått demonstrert, eller det har dere understreket her også. Det er, man fokuserer på det som er det sentrale, mens når og hvor det skjedde, kan bli vanskelig. Og dette kan jo skape problemer i asylintervjuet, altså hvis man kommer til å si at man var et sted hvor man ikke kunne ha vært.
Og skyldfølelse, overlevelsesskyld, det har jo snakket om at det kan føre til en overgeneralisering av hukommelsen. Så dette skal jeg bare gå kort igjennom her. Altså det er vel bare understreken når, og det har jo du snakket om også her, altså når man skal intervjue en person som har vært traumatisert, så er det viktig å spesielt være oppmerksom på det som kan kalles gjentagelse, at nå blir jeg gjentatt, nå blir jeg utsatt for et forhør igjen. Og hvis man da sitter med papirene og noterer og sånt nå, så kan det for noen, altså da kollaberer tiden, så å si, og man er tilbake i en intervjusituasjon og kan bli fryktelig redd eller fryktelig sint. Og dette her med, altså når man arbeider som jurist med folk som har opplevd slike ting, så kan det jo bli ganske stor belastning, akkurat som det kan bli for oss terapeuter. Hva gjør man med når man har hørt på hva mennesker kan bli utsatt for? Og da er det viktig å ha god kollegahjelp, i alle fall, og ikke tenke at dette er, jeg er tøff og skal klare alt mulig. Og dette er en mer, i og for seg sikkert mye gjentagelse av det som vi har lært allerede. Bare understreke en ting, altså delvis har det vært sagt at kognitive funksjoner kan bli rammet på forskjellige måter. Affektregulering er et viktig side ved det. Altså man klarer ikke den evnen til å tåle følelser av seg selv, og spesielt altså det som man kaller negative følelser, og tenke over det og så på den måten regulere det, kan bli ganske svekket. Så man kan få altså lett komme med ganske plutselig sterke reaksjoner hvis man da føler seg truet. Man klarer ikke å tenke og spørre hva er det som skjer nå, eller hvorfor gjorde du det og sånt, men det kan komme helt plutselig. Dette med senere traumatisering, det aktiverer også ofte minner om tidligere traumatisering. Og mange av de som kommer som flyktninger og asylsøkere har levd i krigszonen som barn. Og derfor så har de ofte opplevd at altså krigshendelser, men også at familien er blitt destabilisert, kan man si. Altså, det er ofte vanskelig for mor og far å fungere i en krigssituasjon. Jeg tenkte bare å understreke noe som gjelder tortur, og det gjelder mange, det gjelder ikke alle som er torturerte, men den beskrivelsen av Jean Améry som overlevde holocaust, østerrikske jøde, og han har beskrevet dette her på en ganske god måte. Det som jeg vil trekke fram her er dette her med når ved det første slaget så blir tilliten i verden, eller tilliten til verden, den brytes ned. Og en som er torturert, han blir alltid torturert. Altså det er et minne som ikke forsvinner. Man kan liksom ikke reparere og gjøre det helt godt igjen. Men man kan hjelpe folk til å leve mer med at sånne ting kan skje. Og dette her også har vært noe som dere har vært inne på før, så det skal jeg ikke si noe mer om. Også dette her, altså dette her med at hukommelsene er rekategoriserende, kan man si. Altså at som det har vært inne på her, når man husker noe, så blir minnene framkalt, men de blir veldig preget av den situasjonen man husker det i, og da blir minnene modifisert. Altså, minnene er ikke som en datamaskin, at vi har en harddisk hvor tingene bare hentes fram, og hvor de ligger forhåpentligvis noenlunde stabilt og uforandret og uforstyrret. Det er en dynamisk prosess med det å huske. Og det er jo noe av det, bare i parentes bemerket, som er viktig i terapi for alvorlig traumatiserte. Nemlig at de kan huske det i en vennligsinnet kontekst. Det modifiserer minnene gradvis. Så dette er en klinisk oversikt over
Dette med hvordan traumatiske erfaringer preger en. Det, det dreier seg om hukommelse, men det dreier seg om hvordan disse erfaringene påvirker både hukommelse og hvordan tingene så å si, preger personligheten. Og på det første punkt 1 her, så er det dette med å bli overveldet, at altså man kan begynne å fortelle, og så setter angsten følelsen inn, og man får vondt i kroppen, og man klarer ikke å huske, og bildene kommer, og det er ikke mulig å lage en fortelling, selv om alt det som skjedde på en måte er til stede. Og så er det dette med avspaltede deler, som hører innenfor det som vi snakker om dissosiasjon. Og det er jo noe som da har dette her at de plutselig så å si, forsvinner for seg selv, og så kommer de til seg selv igjen et helt annet sted i byen. Jeg hadde en pasient som da gjentatte ganger våknet opp i Sverige, hvor han hadde kjørt uten at det var noe problemer med kjøringen eller noe som helst. Dette utløses som regel av noe som da har minnet om det som var farlig, og da setter de inn en spaltningsmekanisme og da en, skal vi si, en slags flukt, organisert fluktreaksjon. Og så er det dette med minnefragmenter, som jeg har nevnt, for eksempel med den kvinnen med disse fragmenterte minnene fra fengselet. Og de kan komme som veldig uventet og med masse forskjellige kroppslige symptomer, for eksempel. Og så er det måter å forholde seg på til andre som vi merker i relasjonen. Altså det kan være preget av traumatiseringen. Ikke bare at man er redd, men man er unnvikende, man kan være aggressiv, underdanig og så videre. Altså man mestrer skal vi si, ufornuftig i en situasjon som egentlig skal være trygg, men det oppfattes som utrygg. Også dette med livsprosjekter som kan være viktig også å huske på. Altså at man former sin måte å være på. Man kan for eksempel bli lege fordi man har opplevd vanskeligheter i barndommen, eller at noen nære har vært syke og man vil helbrede, for eksempel. Jeg har hatt flere pasienter, flyktningpasienter, som har vært, som jeg vil kalle, kroniske hjelpere i flyktningemiljøet, som altså hele tiden sto på dag og natt, hverdag og helligdag, og hjalp andre flyktninger hele tiden. Og noen av de har hatt en bakgrunn hvor de selv har mistet barn, for eksempel, og at det blir en slags symbolsk forsøk på å reparere. Og det siste med traumehistorier som metafor, det er jo veldig mye av det som har vært inne på med falske minner, for eksempel. Men også dette med forskyvning, altså at man forteller om noe, så handler det egentlig om noe annet fælt som man har opplevd. Men altså, det er en stor sekt da, som dere har snakket mye bedre om enn det jeg kan. Jeg vil avslutte bare med, og siden jeg nå snakket med advokater, så tenkte jeg skulle da nevne paragraf 14 i konvensjonen mot tortur, som også Norge har skrevet under. Og den stadfester at de som har vært utsatt for tortur, de har altså rett på en rimelig og adekvat kompensasjon og rehabilitering i alle land hvor de kommer, som har skrevet under konvensjonen. Altså nå er konvensjonen jo ikke noe man egentlig juridisk binder seg til, men det har vi skrevet under. Så, og det betyr altså at de skal ha remedy, jeg er ikke helt sikker på oversettelsen, men de skal i hvert fall få reparasjon, og de skal få kompensasjon. Jeg tenker at det betyr både behandling, men at det ideelt sett betyr en slags kompensasjon, også kanskje i materielle med materielle midler. Og dette er jo resultat av en internasjonal fordømmelse av tortur, som jo likevel foregår i utallige land i verden dessverre i dag. Men det som da, jeg tenkte jeg skulle bare nevne kort, det er Istanbul-protokollen. Og Istanbul-protokollen, den ble laget for å hjelpe til med å dokumentere tortur. Og dette skulle jo dokumenteres også hvis det ble rettslig forfølgelse av overgriper senere, men også for å hjelpe de som er torturoverlevere til å få kompensasjon. Og det er
Det er en protokoll hvor både den legale siden er dekket, altså hvordan undersøke, hvordan intervjue de som har vært torturert, men også den kliniske siden er dekket. Og det som, apropos dette med torturoverlevelses vanske med å fortelle, det er viktig, da, det er ikke bare snakk om hukommelsesforstyrrelse, men mye av torturen har jo skjedd på, når det har vært hatt bind for øynene eller vært påvirket av medikamenter, for eksempel. Og noen har fått slag, det er ikke uvanlig for slag mot hodet, sånn at man da rett og slett har fysiske hjerneskader som gjør det å både tenke og huske og organisere minner vanskelig. Så jeg tror jeg vil, altså også det med kulturelle forhold, selvsagt, det er, altså dette kan jeg ikke snakke om her, og det vet vi alle at det kan gjelde de som har vært utsatt for seksuelle overgrep, hvilket jo er nesten regelmessig til stede i enhver tortur. Men mitt poeng her er egentlig å bare gjøre oppmerksom på flyktningers situasjon, at der de lever i en situasjon når de kommer, som det har vært sagt her også, at de klarer jo ikke å la være å huske, altså det minnene de husker, de traumatiske minnene husker dem, hvis de ser, selv om de prøver å la være å minnes, og spesielt da i denne passiviserte asyltilværelsen. Men det kommer også senere også. Men at det er veldig viktig at de får fortalt sine opplevelser under gode og verdige forhold, både når det gjelder asylintervju, når det gjelder eventuelt senere straffesaker og så videre. Og at det er klart en forskjell, som det har vært understreket, mellom terapeutens og juristens rolle, men jeg tror vi kanskje kan lære av hverandre når det gjelder dette her. Takk for meg. Ja, det var noen som syntes det var litt kjedelig å komme som nummer to, for det var en del sagt fra før. Det. Må jo si at jeg føler meg litt sånn snakket i munnen på av flere. Men det er jo egentlig bra da, at vi kommer med egentlig fra litt forskjellige steder og sammenhenger, forskere, klinikere og så videre, men at vi allikevel liksom kan, det var det jeg syntes var interessant å skulle møte seg i dag, helt for min egen del. At man kunne komme inn og så belyse dette temaet fra litt forskjellige sider. Så det som også er mitt utgangspunkt, er å formidle noe som kliniker. Jeg må nesten si en gammel kliniker. Jeg regnet når jeg holdt på i 40 år som psykolog, tro det eller ei. Like interessert er jeg som da jeg startet opp i dette spennende temaet, som er å drive behandling. I dag når jeg snakker, kanskje først og fremst til dere som er jurister, advokater og dommere og så videre i den sammenhengen, så tenker jeg at det er noe av det som vi kan enes om når vi møtes her i dag, da, det er jo kanskje å prøve å komme sammen for å forstå bedre hva det er vi ser når noe liksom ikke fungerer helt hos de klientene vi møter, som dere møter også, ikke sant, i deres sammenhenger. Og jeg tror at jeg som, litt fra sidelinjen kanskje da, som psykolog har fulgt med noe i forskjellige rettsprosesser som sakkyndig og av og til også i noen andre settinger, så har jeg jo tenkt at, unnskyld uttrykket, herregud, er det mulig liksom å skjønne ordentlig for noen, også for oss som fagpersoner innenfor psykologi, hvor rart dette ser ut mange ganger, og hvor rart det høres ut, og meget forvirrende det hele. Så et eller annet med oss å prøve å lande litt sammen, hvordan kan vi forstå det bedre, det er noe mitt prosjekt. Og når jeg skulle begynne å snakke, eller å forberede meg til i dag, så merket jeg plutselig at jeg var i full fart med å lage en litt omfattende innledning om alt om traumer og traumeforståelse.
Jeg tenkte at det må jeg kanskje komme litt vekk fra. Så jeg prøver meg på noe av det som jeg synes har vært interessant og opplysende i mitt fagmiljø og i mitt arbeid. Og noe av det som jeg mest liksom ble opptatt av når jeg begynte å tenke på å skulle forberede meg til i dag, det var egentlig hele dette uttrykket glemte minner. For det er jo på en måte et paradoks. Ikke sant? Når vi snakker om minner, så er det jo noe vi minnes. Og så samtidig er det glemt. Så allerede der så har vi liksom noe å styre litt med. Og her ser dere et sitat fra en av de fagpersonene innenfor dette feltet som har vært veldig viktig for utviklingen av det vi kanskje kan kalle traumefeltet. Det traumefeltet i hvert fall som jeg har vært en del av i Norge, Bissel van der Kolk, som er psykiater og har fulgt egentlig utviklingen av traumefeltet, får vi si, i USA og i Europa også, egentlig fra starten av og frem til dags dato. Og i den boken som dere ser referert her, The Body Keeps the Score, så står det veldig mye interessant å lese, synes jeg, om egentlig veldig mye som har med også denne diskusjonen her å gjøre, med traumer og hukommelse og mange andre viktige temaer som blir tatt opp der. Og her synes jeg det er godt beskrevet, hvor klienten sier, jeg vet det er over, men det kjennes ikke sånn. Og Bessie van der Kolk sier da, som et sitat i sin sammenheng, at traume er ikke bare historien om noe som hendte i fortiden, men det er også avtrykket av den smerte, skrekk og frykt som lever på innsiden av personen i dag. Det er mye av det utgangspunktet som jeg synes er interessant å ha til denne formidlingen. Når jeg har arbeidet som psykolog, så har jeg er spesialist i voksenpsykologi, så jeg møter voksne mennesker. Og veldig mange av de klientene som jeg har møtt, de har hatt tidlige og gjentatte erfaringer av vold og overgrep fra sine nære omsorgspersoner. Der omsorgspersonen, som er far eller mor, har også vært de som har vært overgripere. Så det har vært en helt spesielt utvalg, kan du si, av mennesker som virkelig har vært i en veldig utfordrende oppvekst over mange år. Og når mange av de som dere nå hører om, som jeg tenker på, som jeg har møtt i terapi, når de kommer også til helsevesenet, også til oss som psykologer og terapeuter, så har de også mange ganger kommet med mange forskjellige ulike diagnoser. Dere hørte det ble presentert noe rundt diagnoser her tidligere. Og de har alvorlige diagnoser. Mye selvskadingsproblematikk, mye avhengighetsproblematikk til rus for eksempel, spiseproblemer og så videre. Og mange av de symptomene og diagnosene som er blitt satt på, de har egentlig å gjøre med at de har vært i situasjoner over lang tid hvor de har trengt noe å roe seg med. Noe som får ned aktiveringen, noe som gjør at det går an å leve rimelig bra uten å være helt ute av seg selv hele tiden. Men problemet er jo at når det kommer mennesker med, la oss si, mange diagnoser og mange alvorlige diagnoser, så kan vi jo alle sammen begynne å lure på, er disse menneskene troverdige i forhold til hva de skal formidle om hva de mener har skjedd? Og da synes jeg også det er poeng å nevne at jeg til dags dato så har jeg aldri noen gang møtt en klient som kommer og sier, ja, god dag, psykolog, sånn og sånn. Jeg kommer fordi jeg har opplevd ... overgrep, vold, mishandling, hva som inn måtte være deres sammenheng. Det er aldri noen som har kommet til å presentere seg som, og de presenterer seg med symptomene sine. Og det er... jeg tør i munnen. Jeg er litt forkjølet, så jeg må bare liksom ordne meg litt. Men det er rett og slett noe som er en utfordring, fordi da kan man jo tenke at her er det mye som kan gå litt feil. Her er det mennesker som strever og ikke helt, har kanskje helt tak i virkeligheten. Så helt kort, så er det jo etter hvert blitt innenfor psykologi en veldig stor og viktig fagkunnskap som kretser rundt dette med relasjonstraumer og med hva traumatiske påkjenninger i oppveksten, hvordan det utløser altså sterke overlevelsesreaksjoner i nervesystemet. Særlig da i stressresponssystemet. Det er det kollega Dag Nordhanger som har skrevet mye interessant om.
Og at det også kan liksom vektlegges at det som på engelsk da heter toxic stress eller giftig stress, da sier vi at det hindrer faktisk normalutvikling av barnets hjerne. Og at utsatt som barn, de har vært utsatt som barn, øker helserisiko som voksen. Og da er det en veldig mye omtalt studie, som dere ser referert til her. ACE står for Adversive Child Experience-studien, hvor det er blitt om igjen og om igjen blitt dokumentert at hvis man har inntil et visst antall belastninger gjennom oppveksten, alle opplevelser av overgrep og vold, foreldre som ruser seg, eller foreldre som neglisjerer en, eller driver med psykisk terapi på en eller annen måte, ikke sant? Ulike sånne type belastninger, så er det veldig stor sannsynlighet for ikke bare psykisk uhelse som voksen, men fysisk alvorlig sykdom. Så dere ser at vi kan på en måte anta at en del av den kunnskapen vi har i dag om at overgrep, vold og så videre finnes i en del av befolkningen, en del menneskers historie, så kan vi forvente å finne alvorlig sykdom også med mennesker som ikke har fått hjelp eller ikke fått bearbeidet dette når de kommer som voksne i hjelpeapparatet. Og til dere som jurister og advokater. Hvis vi går litt videre, så synes jeg kanskje, i tillegg til alt annet som er viktig å si om dette med hukommelse og minner, så synes jeg at en viktig overskrift er at smertefulle opplevelser kan være vanskelig å huske. Og at vi vet jo, det er vel ikke noe stor overraskelse, at mange har overlevd ved å glemme i anførselstegn på forskjellige måter. Og at noe av, hvis vi skal gjøre det veldig kort, at noe av forståelsen av hvordan denne type avspaltning eller glemmingen etter hvert, dissosieringen eller hva vi mener vi vil kalle det sånn faglig sett, hvordan det foregår, det hvis vi ser typisk på barnets situasjon, så vil barn som lever over tid i familier med mye vold- og overgrepsproblematikk, vil være i en tilstand helt over tid, hvor man har oppmerksomheten på at nå er det noe som kan komme til å skje. Og sånn sett liksom være i en aktivering, ikke sant, hele tiden. For mange år siden, med en klient jeg jobbet med over noen år da, en som jeg synes virkelig jeg lærte veldig mye av, så sa jeg litt sånn naivt, som vi kan si av og til, ikke sant, i terapi, at ja, men det kan jo ikke ha vært overgrep hele tiden, det må jo ha vært noen sånne fristunder, og noen ganger hvor dere hygget dere og gjorde fine ting sammen og sånn. Og så sa hun at ja, det var det jo, men fordi at hun hele tiden gikk og ventet på at det skulle skje noe, så var ikke det en tid hvor man kunne puste ut, roe seg, komme til seg selv igjen, slikke sårene og så videre, og få balanse igjen, ikke sant, i systemet. Og det er erfaringen til mange av de jeg har møtt, at de har levd som utsatte over lang tid, og at det i stor grad har vært gjort det vanskelig for dem i forhold til at vi kan si de har levd i en situasjon uten noen utveier. Det er også en beskrivelse som kanskje gir dere en idé om at mange av de mennesker vi tenker på, de trenger mens de fremdeles er barn, eller kanskje litt etter hvert når de blir ungdommer og voksne også, så får de en slags, hva skal jeg si, en omskrivning av det som skjer som om det er normalt. At det blir en sånn normalitetsforståelse av egne erfaringer. At man for eksempel kan si at det var jo ikke så farlig, eller det skjedde kanskje ikke så ofte, eller jeg gjorde det jo bare fordi at det ikke skulle skje noe annet med de yngre søsknene mine. Sånn at man liksom lager seg en slags sånn forståelig ramme for seg selv, da, på at det var som det var, og da blir det ikke så truende, kanskje så skremmende, så dramatisk, som man kanskje objektivt sett ville si at det er. Og det som alle vet, og som vi har fått demonstrert her, det er at disse hendelsene, som mange har da under oppveksten av overgrep, vold og alt dette som jeg nå sier at jeg spesielt møter hos mine klienter, de kommer i ettertid som flashback, forstyrrende bilder, lyder og så videre. Og derfor så vil jeg si i hvert fall som en slags sånn hovedoverskrift at dette er noe av bakgrunnen for at traumatiserte kan ha problemer med å lage sammenhengende språklige fortellinger
om det som skjedde. Fordi det er så mye sensoriske erfaringer. Det er så mye kroppslige, ikke sant, erfaringer i det som har skjedd den. Det sitter i kroppen. Body keeps the score, som Basil von der Kolk siterte her i utgangspunktet. Og igjen, en overskrift som jeg synes er illustrerende for egentlig det som jeg synes jeg har hørt veldig mye om i dag også her, at vi snakker om en konflikt mellom å ikke huske og huske for mye på en gang. At det er egentlig kjernen, vil jeg si, av hva mange av de som kommer i terapi, og de som dere møter også som klienter i deres sammenheng, med en historie som de kanskje i utgangspunktet har vært til avhør hos politiet, eller kommer videre med, kanskje til dere som advokater, så er det sånn at hvis man tenker seg at man skal begynne å spørre direkte etter trauminner, som jo, for å si det enkelt, jeg regner med at dere tenker er deres oppgave, hva har skjedd, ikke sant? Så betyr det at vi med en gang bringer personen inn i en type umulig konflikt mellom at man ikke kan, ikke orker, ikke makter i utgangspunktet å skulle huske, fordi man er så redd for at man skal bli overveldet på nytt, som om man er tilbake der dette skjedde. Helt parallelt med at man også er redd for plutselig å huske for mye på en gang og bli overveldet på nytt. Sånn at disse to like, hva skal jeg si, sammenstilte tilstandene, de er virkelig i konflikt med hverandre og gjør situasjonen for pasienten, for klienten, veldig umulig mange ganger. Og da er det mitt, min erfaring, mitt innspill til mye av det vi snakker om her, som jeg tenker er en forutsetning for det arbeidet vi gjør som terapeuter, og som jeg tenker også ville være en forutsetning for deres arbeid som advokater og tilsvarende, det er at vi har fokus på dette med rett og slett affektregulering, stabilisering. Og at i dag så sier vi at det er faktisk kjernen i alt arbeid med traumatiserte. Vi er sånn sett ikke, vi er naturlig som psykologer interessert i historien. Det er jo viktig. Men vi begynner ikke med å spørre etter den. Vi begynner med å jobbe med å bygge en type grunnmur, hvis jeg skal kalle det det, hvor personen som det gjelder kan være til stede her og nå, som veldig mange ikke er, fordi de lever litt i minnene, eller de går litt ut og inn av en type bevissthetstilstand. Mange gjør det hvis de er alvorlig traumatisert. Og de må kunne være her og nå for at minnene skal kunne adresseres og kunne bearbeides. Og jeg tenker også, det er kanskje litt krevende å høre det, men at dere som jobber i rettsapparatet og i de sammenhengene dere er, trenger også å lære noe om stabilisering og regulering i forhold til pasienten eller de klientene dere møter. Og jeg er sikker på også at dere kan mye om det. For eksempel så er det helt sikkert sånn at dere har tenkt mye på at det er viktig når klienten blir, la oss si, urolig eller noe sånt. Nå har jeg hørt mange ganger, skal vi ta en pause? Ikke sant? Hvordan virker det? Er det avslappende for klientene? Som oftest ikke. Man kommer helt ut av det, ikke sant? Eller man blir veldig engstelig og tør ikke gå inn igjen, eller mange forskjellige reaksjoner som kommer opp i den pausen. Og det å for eksempel si, nå sier ikke dere det, men vi psykologer, vi kan si kjenn litt etter. Kjenne etter, hva er det for noe? Liksom? Det har jeg jo jobbet livet med for ikke å gjøre i alle de år. Så alt dette som vi sånn, i normalspråket tenker liksom, er en måte å formidle oss på, det funker ikke helt. Vi kommer ikke dit vi ønsker med de menneskene vi har å gjøre med, hvis vi ikke tenker litt annerledes om hva som er nødvendig. Hvordan det er nødvendig å forholde seg. Unnskyld. Og da tok jeg meg den friheten og tenkte litt videre på hvordan konsekvensen av noe av denne kunnskapen som jeg nå bare har gitt noen veldig sånne små overskrifter i forhold til, hvordan kan den fremme bedre tilgjengelighet til minnene? Da snakker vi advokatforeningens deltakere her i dag og psykologforeningen eller psykologgruppene sammen. At vi alle, begge grupper, har liksom to spor i hvert fall, sikkert flere om, men to hovedspor da, å forholde seg til. Og det ene er at vi trenger å forstå dette, at minnene kan være ufullstendige.
Det høres jo helt, for meg i hvert fall, helt logisk og sånn helt opplagt ut. Men å ta helt konsekvensen av det, det er ikke alltid at man allikevel er helt klar over hvordan man kan gjøre det. Og det vi gjør som terapeuter, som jeg også har lurt litt på, om det kan være noe som dere kan bruke eller finne en måte å, hva skal jeg si, tilpasse i deres arbeidssituasjon, det er å være klar over den gode effekten det har å støtte og oppmuntre til det vi kaller for dobbelt oppmerksomhet. Å være tydelig på, egentlig hvis jeg skal sette det på spissen, hele tiden når klienten snakker, og begynner å fortelle om noe som har skjedd tidligere, og si mange ganger, ikke bare en gang, men si liksom sånn som en lite mantra, ja, dette var den gangen da. Og så å nå tilbake igjen til her og nå i dag. At dere tenker at dere kan veksle litt i innholdet i hvor historien og fortellingen går hen, sånn at dere ikke blir sittende igjen med flashback og minner som dukker opp, og overaktivering og alt det dere ikke ønsker i det samarbeidet dere skal ha med klienten deres. Men at dere kan være med å styre, ikke innholdet i fortellingen, men at klienten kan være til stede på en god måte for seg selv, og kunne være i en tilstand hvor det går an å gjenkalle de minnene som har vært så vanskelig å forholde seg til. Og det andre hovedsporet, da, hvis vi gjør det litt enkelt, det er å forstå hva som gjør minnene mindre tilgjengelige. For de er jo der, de er jo ikke glemt, de er bare mindre tilgjengelige. Og da har vi naturligvis alle disse forholdene som vi kan ramse opp. Sentralt er i overgrepssaker frykt, skam, skyld, forvirring osv. Og jeg vet ikke helt om dere vil føle dere vel med denne, dette eksempelet på noe som kan sies, men dere kan i hvert fall bare tenke litt på det. At hvis dere skulle forestille dere at dere sa til klienten deres når dere er i en sammenheng da, hvor en historie skal fortelles og formidles, hvis dere sier hvis skammen din trekkes litt til side, hva dukker opp da? Hvis dere tenker at dere kan bruke sånne bilder, vet ikke om dere, kanskje vil dere synes at det er å dra det litt langt, muligens. Det kan godt være. Men jeg var liksom litt nysgjerrig på at man liksom tenker, ja, hva er det som er bak skammen? For både det med skam og skyld, det dekker over veldig mye av innholdet i hva en historie handler om. Og det er også noe å være klar over. Ikke for at dere skal være psykologer, men for at dere skal kunne komme til den beskrivelsen av en situasjon som dere er der for å få tak i. Hvis det er målsettingen, og det er det vel noen ganger. Vil jeg tro? Ja, takk. Så det siste da, som jeg har tenkt litt på i dette innspillet, hva kan styrke advokatenes arbeid? Det kan sikkert være lite verdt, men i forhold til noe av det jeg snakket om, så er det jo sikkert opplagt, som dere også er veldig klar over, kanskje tenke enda mer på hvordan tilrettelegge for at klienten ikke trigges ekstra, for eksempel under avhør eller i retten. Og dette ene med overgriper ut av rettslokalet. Det er sikkert en stor diskusjon rundt det, men jeg vil si at hvis man har en alvorlig traumatisert person og har en sak hvor det er en som anklages for overgrep, og vedkommende er til stede, så vil det minske sannsynligvis for muligheten til den fornærmede til å forklare seg godt. Vi gjør det vanskeligere, rett og slett, men det kan man tenke litt på. Og det å bli enig med klienten om noen type sånn litt grunnleggende kjøreregler, det er sikkert også noen av dere som jobber med, noe som kan fremme trygghet, oversiktlighet og forutsigbarhet, ikke sant, i situasjonen som personen skal inn i. Og det er helt enkle som, hva er til hjelp for deg når du blir urolig? Hva er til hjelp da? Og da, hva tror du klienten kan svare? En pause kanskje. Men ikke kanskje den pausen med at ja, nå er vi ute i 10 minutter, og så kommer vi inn igjen. Men det er kanskje et glass vann, eller bare få tatt seg en liten runde liksom rundt seg selv, sånn, og så tilbake igjen. Nye muligheter. Ikke sant? Det er et eller annet med å bryte opp situasjonen litt, sånn at man kan liksom fortsette litt der man slapp, men med et lite break. Og jeg har også vært så kvikk da, at jeg tenker, går det an, synes dere,
Jeg er litt forsiktig, prøver å være litt forsiktig her nå. Går det an også for eksempel tenke seg å foreslå et stoppsignal som klienten kan bruke når vedkommende opplever at noe blir for mye der og da? Det er sånne ting som vi som terapeuter naturligvis kan jobbe med, men det er ikke så helt galt å tenke på at det også er adekvate måter å forholde seg til en gjennomgang av en historie på, når man vet hvilke utfordringer det er å skulle fortelle en historie, hvis vi tenker enkelt, fra A til Å. Da må man på en måte ha noen hjelpemidler som kan få den historien igjennom. Og når alt dette er sagt, så fikk jeg egentlig litt lyst til å si at som terapeut så har jeg tror jeg kanskje bare jeg har sikkert hatt hundrevis, kanskje flere, tror jeg, tusen klienter, men jeg tror jeg har hatt kun en eller to som jeg tenker på nå når jeg står her, som har tatt saken til altså sin historie da, om hva som har skjedd, til avhør hos politiet, og som har kommet videre til retten. Og jeg har vært rett og slett fortvilet, fordi disse to menneskene har ikke vært i nærheten av å kunne forklare seg på en måte som høres, holdt på å si, normal ut, eller troverdig ut, eller sammenhengende ut for noen. Ikke for seg selv, ikke for politiet, ikke for dommer eller advokater i retten heller, fordi det har ikke vært godt nok stabilisert før de kommer i den situasjonen. Så det synes jeg er et veldig viktig tankekors i hele dette feltet, å være sammen om å prøve å finne litt ut av hvordan kan vi undersøke litt hvor personen er hen når vedkommende ønsker å gå inn i en prosess, kanskje med en anmeldelse, og hva kan vi eventuelt også gjøre for å tilrettelegge for at den formidlingen skal foregå sånn at det blir riktigst mulig. Og da tror faktisk jeg at når klienten har fått noen erfaringer med at det går an både å åpne opp og lukke litt igjen for de minnene som er der og som kommer, i utgangspunktet overveldende og usystematisk og uregulert, da kommer detaljene i erfaringene når klienten er mer trygg og stabilisert og kan være godt i stedet. Da kan man få tak i det. Det er min forståelse av saken. Så da var det jeg hadde lyst til å si i utgangspunktet. Takk for meg. Takk. Tusen takk til dere for fire veldig interessante og også relevante innlegg for oss advokater. Vi har mye å lære av dere. Vi kunne hørt mer på dere. Vi hadde vel egentlig trengt en pause nå, men det har vi ikke helt tid til, fordi vi har ikke dette lokalet så veldig lenge. Så det vi hadde tenkt til nå var egentlig å åpne opp for spørsmål fra dere som sitter her. Om vi skal rusle litt ut. Man må fordøye litt, kanskje. Det var ikke noe å spørre om. Dere var så mye å ta inn. Det er jo et alvorlig tema, dette her, og mye å tenke over. Ja. Ja. Skal du ha mikrofon, tror du? Eller er du? Nei. Det er noe bakover som synes du trenger det. Ja. Takk. Nå høres jeg sikkert bedre. Jeg jobber mest som forsvarer, og mye med overgrepssaker. Og jeg tror vel at det ikke er så veldig mange som ikke ønsker at folk som faktisk har vært utsatt for traumer eller overgrep, altså vi ønsker jo at de skal kunne formidle seg om det som har skjedd. Problemet for min yrkesgruppe er jo at nettopp det som handler om ikke konsistente forklaringer som vi kanskje ikke klarer å underbygge med noen andre type bevis, de blir ofte brukt som bevis for at det har skjedd et overgrep. Mens vi vet jo
at noen av disse anmeldelsene kommer fra personer som ikke har vært utsatt for noe. Og det fryktelig trøblete for meg som forsvarer det, å bli møtt med at, senest for noen uker siden i retten fra påtalemyndigheten, at nettopp det at fornærmedes forklaring er inkonsistent, at den vakler frem og tilbake, at den i strid med objektive funn, styrker troverdigheten hennes. Det jo det vi opplever, ikke sant? Sånn at altså det litt sånn, uansett hvor mange ting det går an å påpeke i den forklaringen, som ikke er bevismessig betryggende, da, og som bør være et problem for påtalemyndigheten, så blir det på en måte brukt både av sakkyndige, behandlere og så videre i retten som nærmest et bevis for at noe har skjedd. Jeg har lyst, er det noen interessante kommentarer til det? Jeg kan starte, men det er mange ting å si om det. Konsistens er egentlig en... Man må se på konsistens i forhold til korrekthet. Det er det dere vil ha korrekt, dere vil vite at det er riktig, det som på en måte formidles. Problemet med traumatiserte personer eller den situasjonen der, det er at den forskningen som man kan liksom uttale seg om, har som, eller, det vi vet fra de personene er jo ingenting som vi har et fasit for. Så for å få forståelse for hvordan disse mekanismene fungerer, så må vi lage situasjoner hvor vi kan følge personer over tid, utifrån en hendelse vi vet de har opplevd. Og så må vi se hva er det de forteller om den over tid. Og de studier da, nå snakker jeg ikke om en spesiell studie, men generelt, og dette gjelder også barn, faktisk, i stor grad, samme mønster i forhold til barn, så ser det ut sånn at du kan ha en historie som er inkonsistent over tid. Men det inkonsistente som kommer opp, altså det ulike opplysninger som kommer opp, kan likevel være korrekt. Så jeg er enig på den måten der dine motpredikanter sier da, at det er et tegn på at de snakker, at det kan være et tegn på at jeg likevel snakker sant. Jeg er enig i det. For det, du kan liksom trekke den forskningen dit hen. Så på ett nivå så jeg er enig med dine, de som da sier at det kunne vært et tegn på det. Men jeg er dypt uenig med at man bruker det som en generelt utsagn om at det er et tegn på at man da har på en måte å gjøre med noen som snakker sant. For det vet vi ikke, det er det som er så vanskelig å trekke ned det vi har snakket om, som er på gruppenivå. Gjennomsnitt ut av hva veldig mange mennesker har rapportert, og så har man tatt et gjennomsnitt av det. Så det kunnskap vi har på gruppenivå, skal vi trekke det ned på individnivå. Det er et stort problem i forskning. Det er andre problemer i klinisk virksomhet, men det er et problem i forskning. Så jeg er både enig og jeg er uenig. Men klinikerne har kanskje en mening om disse fenomenene som er... Ines også hadde og Ines også. Ja da, jeg kan velge jeg vil bare si at når du er da forsvaret for en overgriper, så antar jeg at mye av det som personen blir spurt om kan dreie seg om ganske sånne nøytrale ting, hvor det behøver ikke nødvendigvis å ha med det overgrepet å gjøre, men det kan være ganske sånne detaljerte eller nøytrale ting. Og det er jo sånn at hukommelsen er enda dårligere for den type informasjon eller den type hendelser enn det mest emosjonelle. Hukommelsen vår er jo utgangspunktet ganske dårlig. Hjernen vår er konstruert først og fremst for å se fremover og løse problemer som kan komme i fremtiden, ikke for å se bakover. Sånn at vi er ganske dårlige på å huske rekkefølger og detaljer. Sånn at det er jo litt inne på det Annika snakket om hva ulike typer profesjoner vet om hukommelse. Og det peker du jo på her, at der er det noe, kanskje noe mangel på kunnskap da, om akkurat det. Hukommelsen fungerer slett ikke så bra som vi skulle ønske. Og hvis jeg skulle bare si noe sånn litt spontant fra min side, så vil jeg si at det er jo egentlig hele kjernen i hele diskusjonen. Altså at vi kan jo ikke, altså vi kan jo ikke vite 100% sikkert, eller jeg vil i hvert fall si det, noen gang, om det er slik eller sånn, hvis du ikke har bevis som helt konkret viser det. Så en fortelling om det ene eller det andre, uten at det følger med noe mer, vil jo alltid være til drøfting, holdt jeg på å si, om dette er noe, om det er helt usant eller litt sant eller hvordan det er. Men det som var mitt anliggende var vel egentlig også å være litt opptatt av hvordan man kan tenke kanskje enda mer på å fremme muligheten til å formidle seg om en historie som presumptivt da er sann, da, hvis vi kaller det det. Ja. Fordi det er et problem at minnene kommer
la oss si, i en prosess med, i et rettssystem, så vil det komme minner i løpet av den prosessen som ikke har vært for eksempel formidlet under avhøret hos politiet. For det er sånn det kan fungere. Så det er, ja, det er utfordringer altså. Det vet vi alle sammen. Jeg vil bare en kommentar til det. Derfor er det så utrolig sentralt og viktig at de som da snakker med enten det er barn som skal i avhør, eller det er voksne pasienter som da har sin sak som de arbeider med. Derfor er det så ufattelig viktig at kjedene i forkant utav de avhørene som er de formelle avhørene gjørs korrekt. Det er et tankekors, og det er problematisk at veldig mange personer nå til dags dato driver med hva man kaller alt ifrån barnesamtalen til andre typer samtaler i forkant, som gjør at minnet til disse barna eller de traumatiserte voksne blir rotet rundt i. Og til slutt, hvis det er et sårbart minne i utgangspunkt, så blir det ikke mindre sårbart utav at man har sveivet rundt i det. Så jeg vil si at det er en varsko i forhold til, jeg er enig og forstår at man må legge til rette for at personer som har en sårbar utgangspunkt får hjelp til å få en god ramme. Men jeg er også redd for at vi hjelper så mye at vi er med på å ødelegge det, liksom de pålitelige aspektene av vedkommendes hukommelse. Ja. Og da tenker du på barnevernet, skole, andre som skal snakke med dem først? Når det gjelder barnet, denne håndklesaken var jo typisk, var jo en sånn sak hvor det dessverre gikk gærent, altså fra begynnelsen, men det er mange andre saker, ja. Men det gjelder ikke bare barn, jeg tenker at det gjelder jo også absolutt. Pasienterna som har varit i terapi och som genom terapiprocesser också får tag på mer minne nettopp för att det har varit då i terapi. Jag tänker på Vigdis Hjorts bok som är ett utmärkt exempel på, man kan läsa den både som ett manifest över någonting som då har skett och lägger man det till grund, men man kan också läsa som ett utmärkt manifest på hur falska hukommelser uppstår. Hon begynner att huska ting genom drömmar, sätter ting samman, hör ting, diskuterar ting, går i terapi och få hjälp till att sätta samman detta på en sån, i ett sånt narrativ som mynnar ut i ett klar, tydligare och tydligare bild om ett övergrepp. Mm-hmm. Andra spörsmål. Ja, var det där? Där kanske. Ja, det är ett spörsmål. Ja, jag tror. Ja, säkert för. Den saken vi hjälper till med. Ja, hei. Anne Sinnevåg, jeg er journalist i NRK. Jeg vil følge opp det siste du sa, for hvis vi snur på det og sier falske minner og plante falske minner, kan dere psykologer, hva vil dere gjøre for å kunne skjelne et falskt minne der personen selv mener at det er sant, fra et ekte minne? Da, ja. Ines? Ja, nei, man kan ikke det. Her i dag, hverken med hjernebildningsteknologi eller alle mulige fancy metoder. Hvis man studerer fenomenologien i minner som man vet er falske, fordi det er dokumentert at de er falske etterkant, så fremstår de kvalitativt på akkurat likt som et ekte minne. De oppleves også likt. Så det, vi kan ikke skille det fra hverandre. Men du sa at det var bare 30%, det var ikke alle som lot seg suggerere. Kan man si noe om hvem som, eller under hvilke betingelser? Ja, man kan ikke si så mye om det. Det har de ikke undersøkt i det arbeidet der. Og nå er det jo sånn at vi snakker om data på et gruppenivå her, og ikke på individnivå. Og det er nok sånn at de aller fleste av oss under visse betingelser kan få falske minner. Og man fant også i den artikkelen som jeg refererte til, den mega-analysen, at det var opp til 46%, litt over 46%, som fikk falske minner hvis man bare pushet på litt grann til. Og så var det også snakk om i den artikkelen grad av falske minner, da, og nå har jeg lagt de strengeste kriteriene til grunn, at de virkelig tror på minnene, og at de kan forestille seg noe. Men det er også mange som sier at jeg tror det har skjedd, og da er prosenten enda høyere. Ja. Kan jeg bare si en ting om dette som vi akkurat nå snakker om, og det er at jeg vil vel kanskje kunne anta at som psykolog, som du spurte om, dere som psykologer, hva kan dere si? Og det jeg ville si var at jeg kan ikke se for meg at en pasient med falske minner i en terapisetning blir symptomfri og bra og frisk av det vedkommende kommer med av plager. Hvis man baserer det å oppsøke hjelp
på grunnlag av noe som falskt, vinner som faktisk ikke har skjedd. Så det jo i hvert fall en liten trøst. Som jeg tenker at med alle disse jeg har møtt, så har jeg faktisk bare ved et par, tre anledninger, jeg har tenkt på det mange ganger, møtt mennesker som jeg tenker var nok ikke akkurat det de fortalte, som jeg etter hvert fikk en veldig sånn fornemmelse, for det man får man jo, ikke sant? En sånn fingerspis fornemmelse etter hvert, som hadde skjedd, men noen problemer hadde de sannsynligvis, siden de brukte tid og penger på å gå hos psykolog i lang, lang tid. Så, men det ikke noe enkle, det jo ikke noe svar på dette, derfor vi lurer på det. Ja. Jeg tenker at så fra en klinikers synsvinkel, så tenker jeg at forskerne kanskje kan være, forske litt mer i hvordan vi som klinikere vurderer og jobber med disse minnene. Fordi min erfaring og andres erfaring er at man får en fornemmelse av hvorvidt dette er som riktig hendelse eller ikke. Og det viser seg jo ikke bare i hva de forteller, men i hvordan de forteller det, den skal vi si, implisitte hukommelsen. Og dette viser seg jo da i forløpet, og viser seg blant annet, at, og det er ganske viktig, altså, at vi ser når dette kommer opp og får ord og form og så videre, så blir folk, blir pasienter ofte mye betraktelig bedre. Altså. Men vi har kanskje for lite systematisk kunnskap om den kliniske erfaring, så det kunne være en oppfordring til de som har... Ja. Ja, jeg driver ikke på med terapiforskning, men det jeg vet om terapiforskning, det jo at den G-faktoren, den generelle faktoren, det hvordan du skaper en relasjon og kontakt med din pasient, det det som gjennom gir utslag i utover, kan forklare varianser, kan forklare effekter da, utav en kontakt, mye mer enn teknikker. Så jeg tenker at, igjen tilbake til det, hva det er forutinntatt, det er jo viktig å også holde det åpent for at når du har haft en pasient i behandling, dere har arbeidet med traumene, med minnene, du ikke helt sikker på om det det, eller det at hun faktisk har vært i en relasjon med deg over så lang tid, og du har tilbudt henne en kvalitativ annen, en emosjonell korrekterende erfaring i et slikt forløp. Vi vet, jeg enig med deg, Sverre, vi vet jo faktisk ikke om den typen behandling, om effekten skyldes deg og kontakten, eller at dere har snakket om traumene. Det er ikke enten eller der, men det er en lang diskusjon, altså. En baki der som noen... Ja, der, ja. Hei. Hallo. Okay. Jeg har et spørsmål om hva dere gjør i forhold til... si at overgriper har psykopati med narsissistisk personlighetsforstyrrelse blandet inn og borderline, og har overbevist sitt offer om at det hun eller han har opplevd ikke er sant. Det er de jo veldig gode på, altså, å spille hodespill med offerne sine og skape kognitiv dissonans og en slags illusjon av at det som skjer med deg, det skjer ikke. Jeg slår deg fordi jeg elsker deg. Du får straff fordi du fortjener det, og du skal lære noe om meg. Og da blir det litt sånn vanskelig å si at at offeret for eksempel har falske minner, fordi minnene har på en måte blitt the memories have been distorted by the person has been doing the damage. Altså, har man i feltet da en dyp forståelse av narsissistisk personlighetsforstyrrelse, psykopati, sociopati og borderline, og hva de kan gjøre med offerne sine, da. For det er et viktig tema som jeg synes dere burde diskutere mer. Kanskje til dere? Ja, jeg må bare si takk for innspillet, og det er jo veldig på sin plass den informasjonen du kom med, at det kan være sånn det kan foregå. Og jeg vil jo si at vi på vegne av, kanskje, jeg vet ikke, oss selv i hvert fall, og muligens noen flere, ja, vi har innsikt i det. Ja. Ja.
Ja, jeg tror vi må si det sånn. Altså vi har jeg vil si vi har på i dette traumefeltet som består jo av mange forskjellige for så vidt retninger og skoler og metoder og hva det er, så er det jo et fenomen at den som er blitt utsatt er blitt gjort forvirret om hva det er som skjer med en. Ja. For å si det litt mer ordentlig. Og det er jo et interessant spor å forfølge, fordi at når man det er det du tar opp, det er veldig viktig det du tar opp, for at når man da man kan forvirre på ulike nivåer, forvirring kan også være slik at man forvirrer, man blokkerer mulighetene til å kode inn situasjonen. Mm. Ikke bare det at man slår og sier at dette er for ditt eget beste, men også for eksempel fordi at man umuliggjør for vedkommende å se og forstå hva som skjer. Ikke sant? Og da er ikke disse hendelsene kodet inn. Her er det jo et litet problem da, for selv da man for eksempel kan tenke seg den situasjonen at man har bevis. Ta disse pedofile, nå gjør jeg et konstruert veldig raskt eksempel, som filmer overgrep. Da kan du tenke deg at du kan filme et overgrep, slik at du har, Tone har et bevis. Et klart bevis som hun i sin taktiske etterforskning har gode grunner til å gå inn og avhøre og snakke med barnet om etter hvert, ikke på en gang, men etter hvert i intervjuen. For politiet, de forbereder barna sine ganske grundig før de kommer så langt. Da er det sånn at selv da, om man da har dette beviset, men overgriperen har skjult for eksempel ansiktet for barnet og gjort ting med barnet som da ikke ungen har fått med seg. Nei, så er det jo slik allikevel at selv om man har bevis, så kan man allikevel ikke få utsagnene, historien fra offret. Og hvis man da presser, nå kommer poenget, hvis man da presser vedkommende til å gi informasjon om dette omkringliggende, så risikerer vi å skape et falskt minne. Selv om situasjonen er sant, selv om vi har bevis for at noe har skjedd, og dette er en kompleks situasjon, det er lag på lag situasjon, hvor vi da skaper et minne som ikke det finnes et på en måte anatomisk grunnlag for. Ja. Er jo egentlig et bevis på overgrepet i seg selv, fordi hjernen er faktisk ikke i stand til å utvikle PTSD uten overgrep eller ting som skjer. Stimuli fra utsiden. Men for en straffesak så må man jo ha en forklaring om hva som har skjedd, eller så er det ikke noe. Ja, du må ha en fortelling, du må ha et minne, du kan ikke ha bare et symptom. Nå er vi kanskje mer på traumeforståelsen enn på hukommelsen. Ja. Ja. Altså, det er feil at man ikke kan få posttraumatisk stress uten å oppleve noe. Vi publiserte akkurat en artikkel om de som hadde vært utsatt for 22. juli bombeeksplosjon i regjeringskvartalet. Og der var det noen som hadde vært på jobb, og noen som ikke hadde vært på jobb den dagen. Og da fant vi at blant de som ikke hadde vært på jobb, så var det også en god del, ikke mange, men det var en del av de intervjuene som hadde fått posttraumatisk stresslidelse. Og det vi også fant var at det de gjorde veldig mye av, var å tenke på det som kunne ha skjedd. De tenkte mer på det som kunne ha skjedd, enn de som ikke hadde posttraumatisk stresssymptomer. Så man kan faktisk tenke livaktige tanker om ting som ikke har skjedd, og da vet de også at det ikke har skjedd. De tenkte på hva som kunne ha skjedd hvis de var på jobb den dagen. Ja. Vi må ha litt flere som vil spørre, men hvis det er flere. Ok, si at du har en type med narsissistisk personlighetsforstyrrelse, kovert, med sosiopati da, som er utrolig flink til å snakke for seg, og så har du et offer som står og rakner sammen, og da det er jo litt om å gjøre at vedkommende som tar vare på offeret da, forstår hva det dreier seg om da, hva slags personlighetsforstyrrelse det dreier seg om, og hvor flinke de er til å på en måte manipulere sitt publikum til å tro at her er en ordentlig, altså her er en empatisk, velfungerende person og et offer som lyver. Altså, Det har vel de kanskje kommentert, har du ikke det? Eller? Ja, jeg tror kanskje det, men det er klart at det er viktig. Men jeg tror det er kommentert. Men,
Men vi har kanskje, vi har jo... Ja, det er et spørsmål. Ja, kan bare si en setning som jeg begynte på. Vi har jo etter hvert kanskje begynt å utfylle hverandre litt og gjenta litt ting og sånt, men jeg vet ikke om det har blitt nevnt helt sånn eksplisitt, noe som jeg synes også kanskje var viktig i debatten, og det er jo vissheten om at vi er fragmenterte minner, eller vi er noe som er litt uforståelig og, hva skal jeg si, vanskelig liksom helt å få tak i for en selv, så har alle mennesker en, for å si det sånn, en hang til å skape mening og skape sammenheng, ikke sant? Og dermed er vi også inne i at ja, det er helt forståelig, det er normalt, det kan vi ikke liksom si at det er dårlig gjort eller dumt eller galt eller noe sånt, det bare er sånn mennesker fungerer. Men det igjen blir jo også et problem når vi snakker om de tingene vi gjør nå, ikke sant? At det blir en annen historie som kan fortelles enn noe som kanskje ikke helt var på den måten. Fordi den kraften er så sterk, vi trenger mening i noe som har skjedd oss og forstå det som har skjedd oss på en eller annen måte. Og det er jo forskjellen på en terapeutisk praksis og på et oppdrag for retten. Absolutt, ja. Det var nettopp det. Ja, du har først en med rødt hår. Helt. Jo. Hallo? Ja. Jeg tror faktisk at jeg driver å snike inn to spørsmål i ett, så får du ikke se. Jeg lurer egentlig mest på, går det an å gå inn for å glemme noe, eller glemme en ubehagelig erfaring, og faktisk få det til å gå bort, slash fortrenge det? Med vilje, og hvor står det, altså hvor står tema fortrengning i den debatten her i dag? Og kanskje tre til og med. Skal jeg begynne, skal du fortsette? Ja. Fortrengning er det er liksom et blitt et begrep i folkloristikken. Alle mennesker i Norge og Sverige og andre steder der vi er vestlig orienterte snakker om fortrengning. Begrepet kommer egentlig fra, ja, ikke bare Freud, men fra hans periode. Og det er bygget på en modell av det menneskelige psyket som liksom bare lignet en dampmaskin. At når det ble rett og slett for mye trykk, så måtte ting holdes unnan. Og da ble det fortrengt. Modellen til Freud har jo ikke på en måte... Den modellen kan vi liksom ikke lenger akseptere eller tro på eksisterer i den forstånd som han forklarte det. Så begrepet fortrengning tror jeg har fått såpass mye empirisk motbør at vi må på en måte parkere det. At vi ubevisst skulle ha områder i oss som trengte unna eller som jobbet for å fortrenge ting. Det tror jeg vi må forkaste. Deremot så har det vist seg i store, når man gjør undersøkelser av dokumenterte seksuelle overgrep hos kvinner og menn, som man senere har sporet opp og intervjuet igjen på, om mange ting, så har det vist seg at mange av de forteller at det er ikke sånn at jeg har fortrengt det eller glemt det, men jeg har i perioder vært veldig klar på å aktivt holde det unnan. Og der brukte Freud et annet begrep som heter suppression, ikke repression, men suppression, hvor man aktivt prøver å holde, ikke sant? Det kan jo du svære alt om som psykoanalytiker. Men den suppression, det var jo det det handlet om, i at aktivt holde impulser og ideer på avstånd. Og det kan gjøre at jeg i lange perioder av livet mitt ikke har tenkt på disse tingene. Og så kommer jeg i en periode, når jeg begynner å tenke på det, av en eller annen grunn, en cue, noe som vekker det til livet igjen. Og så finnes det teknikker, ja, som man kan... Man har studert glemsel da, i laboratoriet på mange måter, og utifra det så har man fått litt kunnskap om mekanismene. Vi har evne til å intensjonelt glemme ting. Og det er egentlig veldig funksjonelt, for ellers hadde vi husket på hvor vi parkerte bilen i går og sånn, som vi var opptatt av å huske i går. Så vi kan intensjonelt glemme ting, men når ting er emosjonelt sterkt, så finner man at det er veldig vanskelig. Man finner lite evidens for at vi klarer å emosjonelt glemme ting som allerede er påtrengende og sånn intrusive for oss. Det får vi ikke til. Så når det allerede har blitt påtrengende sterke minner, så er det vanskelig å glemme i den forstand, og glemme i den forstand at det da ikke er tilgjengelig i det hele tatt, at det ikke finnes. Men å legge det bort og ikke huske på, eller ikke være oppmerksom på, det er en annen ting. Så jeg tror det er veldig viktig hvordan man bruker dette ordet glemme, og hva det betyr, eller fortrenge, og hva det betyr da,
i den konteksten her. Det er bare kort, altså jeg, det er helt enig at det er viktig å tenke over hvordan man bruker det, men det blir litt upresist når vi snakker om å glemme eller å huske. Fordi det som jo er problemet for mange traumatiserte er at dette, vi bruker ordet dissosiasjon nå, men altså at tingene settes ikke i sammenheng. Altså, det er til stede, og så er det til stede i noen situasjoner. Altså, det kan være en som kommer til legen og forteller om sine plager, men forteller ikke om en plage fra ett sted i kroppen, fordi der blir han torturert, og det kommer ikke fram. Men det husker han når han går ut eller om kvelden. Det kan også være de situasjonene hvor tingene er liksom lagt til side eller suppressed, altså, og så kommer det en livshendelse. Sant? Så dør kona, og så er alt ute, ikke sant, igjen. Så det er snakk om hvordan hukommelsen konstruerer på forskjellige måter, og av og til så blir disse forbindelsene brutt. De fungerer ikke. Men tingene er der fortsatt, og de kan bli relativt ubearbeidet nettopp fordi disse forbindelsene ikke er der. Så minnene er liksom veldig sånn present i stedet. Det er det som skjer ved de som blir... Altså, Eitinger undersøkte det med holocaust-overlevere. Vi ser det veldig blant flyktninger. En alvorlig livshendelse, og så er det tilbake med alt sammen igjen. Selv om de har kunnet fungere rimelig godt i mellomtiden. Er det riktig den historien, og kanskje et liten digresjon, men jeg tar sjansen på det. Den historien med, apropos holocaust, når fanger fra konsentrasjonsleir kom tilbake, blant annet til Norge og på Østbanen med toget, så var det helsepersonell som var til stede og sa, du må ikke snakke noen gang om det som har skjedd, du må prøve å glemme det. Ja. Og den instruksjonen er jo litt sånn isbjørn. Ikke sant? Og alle vet jo noe om hva som var livet til mange av de menneskene som kom tilbake, som kanskje tenkte at det var oppskriften, det var medisinen. Ikke liksom tenke på det, ikke agere i forhold til det. Og også generasjoner etter. Ja, det var mye tidsånd på den tiden der i alle fall. Altså at av mange grunner. Der kan man si at faget så å si hadde fortrengt sin egen kunnskap. Ja, men det skjer regelmessig, spesielt med traumatiserte, at det er perioder, hvis man ser på historien, at man så å si har fortrengt dette med traumatisering. Traumatisering var ikke som diagnose etter krigen i ganske mange år. Når jeg begynte i psykiatrien, vi hadde ingen traumatiserte pasienter. Det er et kjempeviktig poeng. Vi er utsatt for altså, den type forglemmelse, eller forskyvning, eller suppression. Og det er bestemt av politiske, ideologiske forhold. Bare tenk på hvordan vi behandlet krigsseilerne. De fikk nesten ikke behandling, de ble ignorert, og så tok man penger fra dem. Nå nærmer vi oss klokka 7 veldig her. Har vi tid til... Jeg ser to hender, to kort. Du har vil si noe? Et kort spørsmål er fint. Ja? Ja. Ja, det var et kort spørsmål til han karen der. Det var... Nå har jo du jobbet litt med flyktninger, eller mye kanskje, og spørsmålet er, tror du at dagens behandling av flyktninger, sånn som de havner på asylmottak, at det i seg selv kan være mer traumatiserende for de som ankommer? Det er et veldig komplisert spørsmål, men vi har en del forskning som viser at det som skjer etter at man har blitt traumatisert, etter at man har vært gjennom de harde opplevelsene, at det er sentralt for prognosen senere. Og da gjelder det jo veldig mange ting, men det er veldig mange ting ved dagens asylmottakssystem og asylintervjusystem som motvirker, så å si, de helsefremmende mulighetene som finnes når folk kommer. Altså, jeg kjenner rimelig godt til asylsystemet, sånn at det er mye som er kritisabelt, og det er dårlig helsehjelp når det gjelder spesielt det psykiske. Siste spørsmål. Var det? Ja. Takk. Mitt navn er Ketro Din. Jeg er advokat av yrke. Men jeg er også datter av en konsentrasjonsleirfange i Norsken. Han satt
3 år og 7 måneder i tysk fangenskap på grunn av motstandsarbeid. Og jeg opplevde jo han som barn. Og da snakket han mye. Men da stilte ikke vi barn spørsmål. Men jeg vet også at han hadde mareritt helt frem til jeg ble født, 5 år etter krigen. Og etter at livet endret seg, så fikk han andre fokus, som sikkert hjalp på fortrengningen. Men da han da ble pensjonist igjen, så visste vi at en god del av dette kom tilbake. Og også i perioder gjennom livet hvor vi hadde disse holocaust-filmene og alt dette. Hvor han kunne bare si at det var mye verre enn det vi ser på film. Men det jeg gjerne vil spørre om er jo at dette med traumer, på grunn av de grusomme opplevelsene også mange av våre nye etter hvert landsmenn har opplevd, det er jo ikke noe nytt. Det skjedde jo også den gangen. Og vi har jo hatt mye erfaringer med hvordan dette har påvirket livsforløp og også forkortet dem på sikt. Kan man ikke også hente en del ut av dette? For jeg sitter med litt følelse av at de nå har hatt en seanse hvor troverdigheten for traumatiske eller traumeoffere står i konkurranse til troverdigheten til den tiltalte. Altså vi har 2 personer som skal ha troverdighet i en rettssal. Det er offere som er vitne, og det er den tiltaltes forklaring. Og det er åpenbart at forståelsen av hva som kan tillegges vekt og ikke er viktig for det juridiske systemet. Kan vi hente noe mer hjelp ut fra for eksempel erfaringene vi har med norske krigsfanger? Vi vet seilere også har vært utsatt for det samme, men i hvert fall krigsfanger. Takk. Jeg skal være helt kort på det. Altså, helt absolutt. Det er en viktig undersøkelse som ble gjort etter krigen. Eitinger og medarbeidere, også i andre land. Og den kunnskapen er veldig lite present i fagfeltet, til min mening. Og det er også litteratur, og det finnes intervjuer også med overlevende, altså, både fra konsentrasjonsleire og krigsseilere. Og det de sier burde bli tatt mye mer alvorlig, fordi det er veldig mye av det vi ser hos flyktninger nå, for eksempel. Så det var egentlig et stort spørsmål, men jeg tror tiden er ute. Da vil jeg bare takke dere, tusen hjertelig takk for at dere kom. Dere skal få noen blomster. Og, ja. Kom det løs. Skal vi slippe?